Vi tar en sånn tærlingsscene her. Jeg får meg skippet. Hei, jeg heter Kjetil Thorsen. Jeg jobber i Norwegian Electric Systems. Det jeg gjør ombord her er kommisjonering av ladesystemer til ferger, stort sett. Det er oppstart av drives, PLS-er, forskjellige ladeløsninger, ladetårn og mye batterier. Så det er en god mix av software, koblingsarbeid, temperaturavlesninger, målinger. Ja, ganske mye forskjellig egentlig. Veldig spennende og veldig fremtidsrettet. Så jeg er stor trivelse her. Og ja, det er veldig, veldig lys fremtid på dette segmentet. Jeg er utdannet automasjonsingeniør og automatiker. Og altså fagbrev som automatiker. Og ja, jeg har jobbet 7 år kanskje etter at jeg var ferdig utdannet. Og har jobbet mye offshore, på skip med ROV, og på forskjellige fabrikker med roboter, og ja, alt innen skipsindustrien nå. Så jeg får prøve det litt av hvert, og spesielt her i Norwegian Electric Systems, så får man prøve det alt fra tavle, drives, elektromotorer, PMS, IS, styresystemer. Og ja, veldig mye forskjellig, jeg vet. Nå står vi i batterirommet her på en nullutslippsferge. De er da koblet opp mot en DC-tavle i et rom ved siden her. Sånn at ferget her kan gå helt elektrisk med lading fra land. Og ja, måten det fungerer på er at hver av disse enhetene her tilsvarer da en stor Tesla. Så her er det ja, ganske god kapasitet til å gå over fjorden elektrisk. Når man driver med commissioning av batterier, så er det batterien blir levert av et eksternt firma som da skal kommunisere og samhandle med våre tavler. Så da er det jo forskjellige oppsett av for eksempel modbus, styring av PLS, oppsett og styring av drives, og forskjellige sensorer som skal samhandle. Som får kun opp mot batteriene, og mellom batteri og tavle, så er det egentlig et eget lite økosystem av forskjellige komponenter. Og selv om det ser veldig monotont ut her på fremsiden, så er det ekstremt avansert styring og kommunikasjon, som er utrolig spennende å jobbe med da. Her har vi da det vi kaller for et landtilkoblingsfelt. Her kommer strøm inn fra land, opp på DC-bussen, der vi har 1000 volt. Og det går da bort hit, ned i det vi kaller for batterifeltet, som da går gjennom en drive, en omformer, sånn som her. Gjennom omformeren, og så rett og slett ut til batterirommet i naborommet. Og i prinsippet så er dette her veldig, veldig enkelt. Du har et batterifelt her. Så har du et helt likt batterifelt her. Som rett og slett bare måler spenningen oppå disse bussene her. Og utifra spenning og referanse, som vi kaller det, så justerer man da effekten ut til batteriene. Så disse her kan operere da helt uavhengig av hverandre, avhengig av hvor mye effekt som kommer inn på nabofeltet her da, fra land. Eventuelt også, hvis man ikke lader fra land og vil gå i hybrid gjennom en generator, så vil det også gå effekter opp på DC-bussen og så ut til batteriene. Og igjen, tilsvarende andre veien da, hvis man skal, når man seiler, så går det effekt fra batteriene opp på bussen her, og så ut til trøsterne, som er i feltet her borte. Så her har du da det vi kaller for trøsterfelt forut. Du har da en trøster forut og en trøster akterut på denne fergen. Dette er et av privilegiene med å jobbe på service. Jeg får reise rundt omkring både i Norge og i verden. Og se landskap som dette her. Det fineste vi har. Fjell.
fjord. Hva slags vær? Det er ganske fint.